Hei! Siden det er 2 år siden sist jeg laget en vlogg, så tenkte jeg at nå er det kanskje på tide å lage en ny igjen. Det har skjedd ganske mye siden sist, men jeg tenkte egentlig jeg bare kort skulle fortelle om et nytt prosjekt jeg er med på. Det er en YouTube-kanal som heter for Leo Gaming, der jeg, Sigurd, Stian og Ole, 3 veldig gode venner av meg, sitter og spiller spill mens vi snakker om alt mulig rart. Sjekker jeg et klipp her. Ole, det er greit du tråkker, men når du tråkker så kan du ha et E-reste. Faen, igjen! Så hvis du har lyst til å se mer videoer, så er det bare å trykke videoen der. Eller en link under videoen. Ok, så ellers på kanalen her så kommer det en musikkvideo i midten av september. Det er et band fra Trondheim som heter For Jugs & Miriam. Og låta heter For Nervan, så den kommer i midten av september da. Og litt senere så kommer det en minidokumentar om Erlend Ropstad fra release-konserten på Oppdal i fjor. Som dere ser så sitter jeg helt på med siste finishen nå. Det blir en cirka halvtime lang dokumentar. Jeg står utenfor de dør. Jeg tenkte jeg skulle fortelle om en ting. Låtene fra konserten ligger allerede ut, så bare sjekk ut dem hvis du trykker der. Ok, det var det for denne gangen, så skal jeg prøve at det ikke blir 2 år til neste gang. Ok, snakkes!